Det lurt å legge inn litt aksjer I starten. Lisa Tønne, allerede en hestevenn, men travsport, det noe helt nytt. Det var uvant å være med så svære nå som jeg har holdt på med islandshest så lenge. 41-åringen var en av deltakerne I Hest 360-løpet I september, og det ga definitivt mer smak. Godt hjulpet av Anders Lundstrøm Vollen og hans team på Bjerke, målet å ta travlisens. Da var vi I stallen her til Anders, den hesten som jeg hadde, sto her nede da. Og så bare syntes jeg det var så gøy. Og nå har jeg prøvd litt forskjellige sjangre innenfor hest, og det vel, jeg synes det veldig gøy å være nybegynner på ting. Det liker jeg veldig godt. Det morsomt å lære nye ting. Og det her har jeg ikke vært borte I det hele tatt før. Nå det markering på gang. Det skal de få lov til, har jeg lært her. Sånn at de fortsetter å tenke på seg selv som en flott mann. Det viktig for gutta å få lov til å lukte på egen bæsj, har jeg skjønt. Jeg har alltid bare vært veldig fascinert av det dyret, da. Det å kunne kommunisere med, og må ikke glemme, det jo et fluktdyr. Det jo et byttedyr. Så I utgangspunktet så tenker man jo at det ganske idiotisk å sette seg opp på et byttedyr. Samtidig så det jo et eller annet med den tilliten som oppstår hvis man da klarer å bonde med hesten, da, og skjønne hesten. Og så det masse å lære om seg selv når man holder på med hest. Jeg liker jo å pushe meg selv. Så jeg kjenner jo når jeg sitter ute I banen der, hvis ikke Anders hadde sittet bak meg, så hadde jeg jo vært så redd at jeg bare hadde tenkt sånn, nå dør jeg. Så det å liksom komme over den frykten, med, gjennom da å forstå på en måte hvordan disse hestene her fungerer, hvordan disse her tenker I hodet, hvordan psyken deres, hvordan trener de, og da klare på en måte å overvinne den frykten sammen med hesten, det en veldig kul følelse. Du merker at den bare sånn, sakte, men sikkert bare glir fra meg og går fortere. Du jo opprinnelig trønder. Det fort gjort å glemme det, for du snakker jo... Da snakket jeg trøndersk med treneren for å få kommunikasjon med treneren. Men nå skal han liksom bare lunte litt, da. Det var en lang periode jeg ikke ble det. Og så dro jeg jo tilbake til Trondheim, bodde der I 8 måneder og spilte Tordenskjold på Trøndelag Teater. Og da... Nå den kommet, nå trønderen flyttet inn I meg igjen. Det går litt tid, og så det sånn, plutselig slår jeg om, og da, ja, det skjer av seg selv når jeg snakker med trøndere. Serien Lisa tar lappen på trappene, og vi skal få følge Tønne mot målet og ta travlisensen. Med trøndersk støtte fra Anders Lundstrøm Vollen håper hun å kjøre et amatørløp I april. Nei, Anders må få lov til, og jentene som jobber I stallen må få lov til å styre det litt. For meg det jo litt sånn gøy og fjoll. For dem det jo jobben deres. Så jeg må bare tilpasse meg litt hva som passer for de. Vi har vel et sånt løst delmål om at jeg skal kunne kjøre et sånt amatørløp I april. Jeg kjenner at han liksom, har allerede begynt å snakke om at jeg skal kjøre selv. Ja, da kan jo bare ligge I ryggen og... Ja, men nei, jeg tør ikke det enda. Jeg må jo pushe meg selv litt da. Eller de kommer sikkert til å gjøre det.